Selma går. Oi, du er flink, jente. Oi. Pappa er her. Han er her, Anselma. Her er pappa. Dit. Ja, jeg kommer nå. Kommer nå. Kommer du også? Kom da. Oi, det var fint, Jette. Oi, så blir det, vet du. Den er ikke blitt for ivrig nå. Oi! Opp. Opp igjen. Titt.